Hjertelig velkommen til Yoga med Beate. I dag så har jeg med meg Veronica. Og vi har hatt en fantastisk opplevelse på Vida Asana Retreat. Vi har vært en uke der vi har gjort yoga og virkelig bare lagt oss ned i velvære. Og det var ganske fint. Ja, helt nydelig. Så hva kan man egentlig forvente av å komme til Vida Asana Resort, eller Retreat? Det skal vi da fortelle litt om nå. For det første så kan du da forvente masse natur og naturskjønne oppgivelser. Litt sånn som du kan se her også. Så det er veldig, veldig rolig der. Det synes i hvert fall jeg var veldig deilig, at man kunne trekke seg tilbake igjen. Og så klart når du fer på et yoga-retreat, så er det også yoga. Og det var fantastisk, både med de ulike yogarommene, eller yogasjalene, som var ute. Var utrolig fine. Og de hadde yogamatte og bolstere, alt vi trengte. Så vi trengte jo ikke å ha med oss noe som helst. Og de var veldig imøtekommende. De spurte til og med hvordan er det i dag, er det noe du ikke har lyst til å ha fokus på. Og det var både yogatimer om morgenen, og det var yogatimer også på kveldstid. Og du kunne velge hva timer du ville. Så jeg ville jo gjerne være med på alt når jeg først var der, for å oppleve de ulike instruktørene, mens kanskje Veronica ville gjøre noe annet. Ja, av og til så hadde jeg nok med en yogatime for dagen da. Så det kan du også da velge helt selv, og du trenger ikke gi beskjed til noen som helst. Nei. Fordi at det du også kunne gjøre var å fare på ulike ekskursjoner i nærheten, sånn at du fikk se litt mer av Costa Rica og hva som var der. Blant annet da, ja, kanskje du hadde lyst til å surfe, så kunne du det. Vi booket en pakke som hadde både surfing og yoga, så vi hadde da 3 doble surfetimer med instruktør i løpet av denne uken, sånn at vi fikk hjelp til litt mer teknikk, hvordan vi skulle komme oss opp på dette surfebrettet, og blitt mye flinkere. Så det var veldig kjekt. Men de som ikke har booket surfepakke, kan jo også booke surfetimer i tillegg da. Og de henter deg på hotellet og kjører deg til stranden. Det er jo bare helt luksus. Veldig luksus. Som dere ser her, så er det de flinke surferne, for det er 2 strender rett ved siden av hverandre. Hvor den ene har litt større bølger for de som har surfet litt mer før, og vi var på en strand litt ved siden av, som var litt mer nybegynnervennlig. Greit å ha den muligheten, egentlig. Så det er egentlig et veldig fint sted for alle. Absolutt. Og hvis du ikke er glad i bølger i det hele tatt, og kjenner at du bare har lyst til å chille maks, så er det også svømmebasseng da. Med en stor oppblåsbar lama. Det var jo en av Beate sine favoritter på hotellet da. Der lå jeg og chillet mellom yogatimene egentlig. Og bare slikket litt sol, og ja, det var utrolig deilig. Og hele området hadde jo også både hengekøyer og solsenger, basseng. Du kan bruke yogaavdelingen utenom timen også, hvis du bare har lyst til å uttøye litt eller noe sånt. Ja, og det også var veldig greit, at de var veldig imøtekommende på ønsket som vi hadde angående det også da. I tillegg så kunne du også leie sykler helt gratis, og ta en liten tur, enten ned til stranda, eller bare se området litt grann. Så kunne vi se soloppgang eller solnedgang når vi ville egentlig, eller bare ta oss en liten tur til strand for å bade, eller filme og fotografere surferne. Veldig fint. Med drone. Ja. Og så hadde de trampoline, så du skal ikke kjede deg da, når du er der. Så du kan bruke fasilitetene sånn som du vil. Ja. Maten. Vi kan ikke glemme maten. Den var helt fantastisk. Det er nesten det beste på oppholdet faktisk. Ja, det var det. Virkelig. Vi hadde buffet 3 ganger for dagen. Og for oss som er litt vanskelige, sant? Beate er vegetarianer, jeg har cøliaki og kan ikke spise gluten, så var jo det absolutt ingen problem her. Det var ingen problem. Vi kunne bare velge og vrake fra hele buffeten hver eneste dag. Det var deilig. Det var jo utrolig digg. Og all mat, det var merket, så det gjorde jo det at hvis du har andre allergier, så tar de hensyn til det. Og kokken, han la virkelig inn alt han kunne for at vi skulle ha smaksbomber til hvert eneste måltid. Og kom du med et ønske, kan det være at han oppfylte det faktisk, om noen dager. Så det var deilig. Det var veldig deilig. Ja. Så du føler virkelig på noe eksklusivt da når du er der. Du blir veldig ivaretatt. Du kan enkelt si fra hele tiden hva du trenger, og så kommer de med det. Så virkelig anbefaler både Costa Rica og Vida Asana for å dypdykke litt mer inn i yogaen, eller gi deg selv en gave med å bare
slappe helt av, la andre gjøre jobben. Du kan bare møte opp på matta, eller slappe av med svømmebassenget, eller nyte maten. Da vil du se mer om dette retreatet som vi har vært på, kanskje booke det samme, så ligger det nå en lenke i beskrivelsen. Så sjekk det ut, så kanskje du drar på retreat i Costa Rica. Det var alt for oss. Ja. Så kanskje du velger Costa Rica og Vida Asana, det anbefales i hvert fall. Pura vida! Pura vida!